Så for å kunne lage programmer med Python inni her, så må du lage deg en ny fil. Så du tar File New, eller bare Ctrl N. Og da får du opp den idle editoren som du kan skrive programmer inn i. Så jeg tar bare og legger den oppå her og justerer litt. Da kan du skrive Python-kode inn i vinduet her. Så vi kan skrive hello. Nei, det kan vi ikke. Vi må skrive print. Og sånn og sånn. Og hello world. Det her er jo gyldig Python-kode. Ser at det blir farget her, så den vet om ting er rett eller galt. Men filen må lagres, så vi må ta Save As her. Og da kan du lage deg en mappe. Vi kan jo lage den i dokumenter her. Vi ser. Vanskelig. Se om vi kan ta høyreklikk der, og så lage ny mappe. Jeg tror at du kan allerede. Så vi kaller den for Python programmer. Sånn. Åpne den. Og i den mappen så kan du lagre denne filen. Vi kan kalle den for hallo.py. Alle Python-filer skal slutte på py. Du må ha den der filforlengelsen eller etternavnet der på filen for at den skal godtas av systemet. Så nå er den lagret, og da kan den kjøres. Da tar du run-modulet. Da ser du at den skriver ut hello world. Så ser du hvor filen ligger. For å komme tilbake til å redigere, endre det der programmet ditt, så kan du trykke på File, Recent File, og så velge den. Så, den er veldig grunnleggende hvordan du kan programmere i Python med idle, da. Du kan ta for tall in range 1,11. Enter, og da ser du at den hopper inn sånn som den skal etter kolon. Så lager du programmet, File Save, eller bare Ctrl S, og så er det run igjen. Det kan du gjøre med F5. Da skrives det 10 ganger. For å gå tilbake igjen, så er det File, Recent Files, og så den øverste av det. Så det er nå veldig enkelt hvordan du kan lage deg Python-filer og kjøre Python-programmer i Windows ved å bruke den standard Python-installasjonen og idle editor. Hvis jeg har tid, så kan jeg se litt på hvordan man legger inn en annen editor som heter Sublime Text, og hvordan den kan brukes til å programmere Python.